Han har ikke stund til å stokke, og ikke tid til å se. Mennesker som han møter, de anser han aldri på. Mangt har han å rekke over, det gjelder om å fara fort. Mykje var det å gjøre, det aukades mer han fikk gjort. Mangt har han å rekke over, det gjelder om å fara fort. Mykje var det å gjøre, det aukades mer han fikk gjort. Till